Der ble det løsetak. For brukshåndverkere, jegere og fiskere er de nordiske jakt- og fiskedagene på Skogmuseet i Elverum selve høydepunktet på sensommeren. Hvert år trekker arrangementet godt over 30 000 besøkende, og for arrangøren er det ett års forberedelser som nå kulminerer i 3 dager med kos. Det er helt riktig. Det er jo en 54 år lang tradisjon. Det er jo en slags institusjon det har blitt, en tradisjon for fryktelig mange. Så vi vet jo at gjenbesøket er stort, og vi har jo noen grunnpilarer på jaktfiske da, som vi selvfølgelig må opprettholde. Jakt- og fiskedagene er i bunn for alle som liker seg utendørs, og hvert år blir det stadig flere tilbud for barn og unge. Arrangement som er vanskelig å fornye? Både ja og nei. Altså, det er viktig å tenke litt fornyelse, samtidig som det er viktig å opprettholde det som på en måte vi vet er folkekjært, populært, og som på en måte er en tradisjon. Men det å ha litt nye populære programinnslag, tenke litt nytt innenfor fagfeltet og ha variasjon, bredden, det er også viktig. Så en del gammelt tradisjonsrikt, også litt nytt både når det gjelder tun og torg og utstillere. Så vi er på en liten salig mix, men det å bevare tradisjonen og holde på en måte grunnfjellet på plass, det tror jeg er det aller viktigste. Timber sports, eller tømmersport, er en nokså ny sport i Norge. Men på jakt- og fiskedagen i år ble det arrangert nordisk mesterskap og kvalifisering til VM senere i år. Hands on what? Get set! Der er vi i gang! Det ser vel ut som sånn og helt på den beste gang her, men det er helt gjent! Helt gjent foreløpig! En skiv igjen, og det er... Ja, det er kvalifisert til VM, ja. Du ser at det beste fra hvert nordisk land er direkte kvalifisert til individuelt i VM. Pluss at vi plukker ut de lagene som også skal representere de forskjellige nasjonene der nede. Dette er en publikumsport. Definitivt. Og TV-sport, ikke minst. Hvordan hevder Norge seg internasjonalt i timbersport? Jeg vet vi sliter litt med svenskene. Ja, Sverige, liksom vi må slå Sverige. Nå må vi prøve å få gjøre i år, altså. Nei, vi er jo nest beste nasjonen i Norden. Vi har et støkke opp til de beste i Europa og de beste i verden, men det kommer. Vi har unge gutter på gang som viser gode takter, så jeg har god tro på fremtiden. Hvem er de sterkeste konkurrentene? Det må bli den ene svensken, tenker jeg, som heter Ferri Svan. Han blir lei, tror jeg. Ja, klarer dere å få høre på han da? Nei, vi får se. Prøve. Hand and what? Get set! Og der er vi i gang! Og det er som vanlig helt gjent på første tur! Ja, det er helt liksere som vi skal ha litt i alle taket her nå! Jeg er ferdig, og dette ble gjent! Dette ble ordentlig gjent og skikkelig gode tider! Ja, det her var dagens tetteste, og Sivert Lindstad, 11.51, folkens! Og det var svenske venn, Andreas Olsson, 11.85. Du verden.